Velkommen til dag nummer to av Litt Litt Fest. Velkommen til dag nummer to av Litt Litt Fest. Veldig kjekt å se dere alle sammen. Så glad for at dere er her. Det er veldig kjekt. I går var Tore Renberg programleder for en programpost her på Litt Litt Fest, og han stilte da det store spørsmålet: hva er en roman? I dag så er det hans tur til å svare når vi stiller spørsmålet: hva skjedde Tollak? Og til å lede samtalen har vi Inga Merete Hoblestad. Vær så god. Superkompetente Inga Merete Hoblestad, velkommen. Så skal vi ønske ikke fullt så kompetente Tollak velkommen. Eller jo, han er kompetent på sitt vis. Jeg skal få lov å lese noen små stykker fra romanen, så setter vi, den dårlige stemningen. Jeg er Tollak til Ingeborg, og jeg hører fortiden til. Jeg har ingen planer om å finne min plass noe annet sted. Den tiden vi lever i nå, hun er ikke mi. Det var ikke her jeg ble født. Det var ikke her jeg ble skapt. Det var ikke dette jeg lærte. Jeg merket det med en gang jeg så henne komme. Her ble det vondt å være. Og sånn ble det. Den nye tiden vrikket på hoftene. Skapte seg til framfor øynene mine. Skapte seg til som om hun var full. Kom med blinkende tilbud jeg ikke var det grann interessert i. Valsa inn og bøy seg fram. Kom med ting jeg aldri hadde bedt om å få. Spurte ikke om jeg trengte det hun kom med, og det gjorde jeg slett ikke. Jeg hadde mitt. Jorda, nevene, arbeidet og Ingeborg. Jeg klagte aldri, men den nye tiden ga seg ikke. Hun skulle forandre alt vi hadde. Alt skulle gå i en jagende fart. Hun hadde ingen respekt for det som var gammelt og det som var mitt. Den nye tiden spurte ikke om lov. Tvinga seg på livsmåten vi har her oppe i dalen. Tvinga seg inn i stua, inn på soverommet, inn i kjeften og ned i kroppen. Og sånn holder hun på. Dag ut og dag inn. Og jeg liker ikke ganglaget hennes. Jeg liker ikke ansiktet hennes. Jeg liker ikke lyden hennes. Jeg liker ikke lukten hennes. Hun er grim, syns jeg. Og jeg er grim, syns hun. Vi har ingen interesse av hverandre. Jeg er Tollak til Ingeborg, og jeg savner henne, så jeg syns jeg blør bak øynene. Hun Ingeborg var ei sovehøna. Den første tida irriterte det meg. Morgenene kom, og jeg steg opp. Tidlig, og hun lå og dro seg. Kveldene kom, og jeg la meg. Når det mørkna, men kvinnen jeg ville ha, hun satt oppe. Etter hvert som året gikk, så svann denne irritasjonen, og jeg begynte å sette pris på denne urytmiske rytmen. Å se dagen gry uten Ingeborg. Å vente på henne som jeg elsket, å legge meg uten Ingeborg, og merke henne smyge seg opp i senga noen timer senere. Jeg må ha den gryende dagen, ellers blir jeg mannevond. Jeg reiser meg 17:30. Jeg lister meg ut av rommet, som om Ingeborg ligger i senga. Jeg tar på meg slarvebuksa og en genser og tøflene som ligger på den gamle pinnestolen etter far. Jeg går inn på badet i andre etasje. Jeg pisser og tømmer kroppen for luft og kaster kaldt vann i ansiktet. Og så går jeg ned i stua. Der tenner jeg kubbelyset og fyrer i ovnen. Så går jeg att og fram på gulvet, mens jeg ser dagen stige utenfor glasset. Jeg venter på kona mi. Skrittene hennes ned trappa klokka 6:30. Jeg vet hun ikke lever. Men verken kropp eller hode kan akseptere det. Ja, for et par år siden så hørte jeg et program på radioen om at alle byer i landet vårt skulle bli smarte. Ja.
Det var en toski fra staten. Så snakket om det. At nå ville det bli så bra. En skulle få nytta mulighetene som lå I digitalisering og automatisering og store og åpne data og sensorteknologi og alt slags faenskap. De gamle, sa denne tosken, de ville profitere sterkt på dette. Profitere. Jeg rev støpsel ut av veggen og slo apparatet sunt. Samme ettermiddagen så jeg et fjols. På fjernsynet så snakket om kjenslene sine. Ja. Jeg bar apparatet ut på tunet, sammen med den knuste radioen. Så slengte det bak I pickupen, kjørte jeg ned til bygda. Jeg rygget inn foran byggevareutsalget og slengte skiten at med inngangsdøra. Og da jeg kom hjem, sa jeg opp avisa. Jeg drakk meg full, og jeg sa opp den helvetes avisa. Jeg ringte ned til Halge. Ja, jeg vet hvem det. Det en jålebukk og en spradebasse. Hallgeir, sa jeg. Tollak? Ja, det du? Ja, visst det meg, sa jeg. Ja, det var lenge siden. Ja, visst det lenge siden, sa jeg. Hva tenker du på? Det ikke ofte vi hører fra deg, Tollak. Nei, og nå blir det enda sjeldnere, sa jeg. Ja, men hvordan går det med ungene dine, Tollak? Ja, det har du ingenting med, sa jeg. Og nå skal du få enda mindre med oss her oppe å gjøre, for nå sier jeg opp avisa. Ja vel, hører du? Ja, Tollak, jeg hører det. Kan jeg få spørre hvorfor? Ja, for det, sa jeg, for det du en jålebukk. Og en kappesvinger, og ikke skrive om annet enn piss og skit. Og nå melder jeg meg ut av alt. Av alt, Tollak? Av alt, ja. Jeg har trekt ut støpselet. Jeg har levert fra meg skiten, og jeg vil ikke høre hva den forbanna avisen de har å si. Ja, det ditt valg, det, Tollak, sa Hallgeir etter en stund. Ja, der smelte du hammeren på spikerhovet, sa jeg. Hva mener du nå? Valg, sa jeg. Takk. Velkommen ved bordet, Inga Merete. Nå snur vi rollene. Tusen takk. Hyggelig å være her, hyggelig at jeg fikk komme. Det setter jeg stor pris på. Tore Renberg, som du fra utdraget av romanen din Tollak til Ingeborg, du leste nå, så får man jo et inntrykk av Tollak, og du kan jo si at han jo ikke en mann som anstrenger seg for å bygge broer og gode relasjoner til Nei. Andre. Nei. Men det har han altså likevel klart, fordi her sitter jo masse mennesker som har kommet nettopp for å høre mer om denne vrange mannen ja. Som du har skrevet om. Fordi dette en roman som har hatt stort gjennomslag. Den ble kritikerrost, den prisbelønnet, den har klart å elske seg inn I hjertet på folk, uten å, altså, I hvert fall uten at hovedpersonen prøver på det. Men han trives I strid. Ikke sant? Han vil egentlig avslutte dette her. Ja, fullstendig. Dere for mange, altså, beklager. Dette egentlig litt bekymringsfullt. Ja, de har gått på kjønnsstudier. Ja, altså. Ja, nei, det noe dypt problematisk med hele den situasjonen. La oss få det, bringe det på det rene først som sist. Ja. Men det jeg jo lurer på, for dette en roman, det en veldig kort, liten roman, men det mye I den. Det mye familiedrama, det maskulinitet, det tiden som går, forholdet til den, det økonomi, det mange ting som har fått plass mellom I denne smale boken. Men jeg lurer jo på hva som den, på en måte, hvor begynte historien om Tollak? Ja. Altså den første kimen av en idé til ja. Det som etter hvert skulle bli denne romanen. Hva var det? Fint at du spør om det, fordi det sånn hos meg at jeg har på en måte grovt sett to sujett for meg når jeg skriver en roman. Og det ene den planlagte romanen, den som jeg bruker lange tid på å ta notater på, og det bygger seg, og det masse research, og den holder på litt sånn sakte, og det tar ganske mange år å jobbe med. Og så det den andre romanen som jeg har skrevet noen av, som kommer fryktelig brått på meg, sånn som noe som slår meg I bakhovet. Helsike, faen! Og jeg må liksom rygge unna, ikke sant? Hva dette for noe? Og dette var den siste. Jeg satt og skrev I ro og fred, I den grad du kan skrive I ro og fred om Hillevågsgjengen. Så satt jeg og skrev bok 4 I Texas-serien min, og jeg var kommet 150-200 sider ut I det. Dette var januar 2018, og holdt på med dette her, og skulle gjøre det ferdig, ikke sant? Og så var jeg på et tog,
et sted på Østlandet en formiddag. Og så kom der en fryktelig sterk impuls, som dette høres så romantisk ut at jeg nesten ikke har lyst til å si det, for jeg vil egentlig ikke at litteraturen skal være sånn, men sånn er den. Plutselig. Nå må du skrive, ikke sant, dette, sånn forfatteren må finne fram notatboken sin, i dag altså mobiltelefonen. Så jeg fant fram mobiltelefonen og skrev noen setninger, og de lyder sånn cirka som dette. Vil dere komme her og flå meg? Vær så god. Vil dere komme her og rive meg ned? Vær så god. Det betyr ingenting for meg. Dere betyr ingenting for meg. Jeg har skilt meg fra alt og alle. Alle uten Ingeborg. Skrev jeg. Ikke sant? Og så kjente jeg at jeg kjente at det liksom begynte å ja, røre seg i meg. Nesten sånn skjelvende opplevelse. Så lagde jeg vekk sammen med alle de andre notatene som det ikke pleier å bli noe av. Og så gikk det bare 5 minutter, så tok jeg opp mobiltelefonen og tenkte, hvem er dette? Ikke sant, hvem er det nå som anroper sekretæren sin? Ja, kom og hjelp meg. Så der begynte det med en veldig impuls, hvor jeg kjente at dette var, det kunne kjenne meg en gang, at dette er akutt. Det handler om noe som skjer akkurat nå, i vår kultur. Det er brennbart, og det er en interessant stemme som ikke får snakke for ofte. Så da la jeg ganske fort til side Texas 4, for jeg har skrevet 1500 sider om Kjetil Hillevågsgjengen, det kan de, så de tenkte at de kan ligge der, og så skrev jeg denne boken. Og som du er inne på, dette handler jo om, altså det handler om mange ting, men det handler jo definitivt om tid. Tiden vår, og forholdet ja. Mellom tiden vår og tiden som har vært. Jeg liker å si at denne romanen handler egentlig om Trygve Slagsvold Vedum. Ja. Som smiler en litt blire skikkelse enn jeg taler, men relatert, jeg kan si det. Men altså, det handler jo om tiden som løper av sted, og så plutselig er man der at man ikke føler seg hjemme i sin egen tid. Ja. Og altså, det er jo en avgrunn mellom Tollak og tiden han lever i. Mm. Det er et intenst misforhold, det er grunnleggende dårlig kommunikasjon. Fiendskap. Ja, aggressivitet. Ja. Og hvorfor er dette, altså det å stå der i sin egen tid og føle at man avskyr alt, det er ikke ditt, du vet ikke hva du skal gjøre med det, hva du skal si til det. Hvorfor var det noe du ville skrive om? Ja, som jeg jo hintet til deg, det var egentlig ikke noe jeg ville skrive om. Det kom til meg, og det er viktig for meg å si, for sånn er det jeg opplever forfatteryrket mitt. Jeg vil nesten aldri noen ting. Det kommer bare og vil meg noe, ikke sant? Men når det er sagt, og når det da vil meg noe, så svarer jeg jo ja eller nei på om jeg skal bli med. Og da kjente jeg at jeg kjente noe veldig akutt her, noe ansporende, noe jeg følte at vi må snakke om som foregår her og nå. Og det er moro å si Trygve Slagsvold Vedum, men det er sant også, ikke sant? Og Donald Trump også, og den gulfen eller avgrunnen som du sa, eller fiendskapet mellom samfunnsmedlemmene og samfunnsbevegelsen. Og når den blir for stor, når den glipen mellom oss blir for stor, så blir konfliktstoffet fryktelig rikt da. Og jeg tror ikke jeg er alene om å oppleve at vi lever i et sånt lever i en tid hvor dette gapet er for stort, og det får ganske kritiske utslag til tider i kulturen vår. Og i privatlivet vårt, jeg kan nevne en hendelse bare for å illustrere hvordan jeg selv opplever dette i det daglige. Jeg var for noen år siden, så skulle meg og mor mi, verdens beste menneske, dra til byen og handle litt, ikke sant? Og så dumme meg, sier jeg til mamma, som nå er 80 år, mamma, kan ikke du gå og fikse parkeringen, så rydder jeg ut av bilen. Dumme meg. Så går mamma bort, og så ser jeg ryggen hennes bli stående foran en parkeringsautomat. Og jeg kjenner jo ryggen til mamma. Så ser jeg at nå har hun det ubehagelig. Hun liker ikke å stå her. Og jeg skjønner jo hva som foregår. Hun holder på, og jeg går ganske riktig. Jeg går bort til henne, og så ser jeg hun står med mobiltelefonen sin og prøver å installere en app. Og så sier mamma, Tore, for mamma er høflig menneske, Tore, skal vi ikke dra hjem? Og så bestiller vi en bil heller til byen. Ikke sant? Og så tenker jo jeg blir så full av raseri for at samfunnet skal drive og fornærme mor mi som har bygget dette landet på denne ufine måten. Jeg får lyst til å ta den der parkeringsautomaten og den der jækla appen. Og, sant? Jeg blir rasende av dette på vegne av mor mi. Ikke kødd med mor mi, sant? Og så videre. Og alt dette, og Trygve Slagsvold Vedum, og Donald Trump, og det
Også bok. Også bok. Men noe som jeg også slo meg da jeg leste denne romanen, fordi altså, nå snakker du om akkurat nå, om Slagsvold Vedum, om moren din og om Trump og dette her, men altså jeg har med å bare si at jeg har en kjæreste som kjenner deg litt, og som har lest veldig mye. Han sitter der med lille babyen vår, og han sa at jeg skulle intervjue deg, at ja, men da må du lese Tores bok fra 2006, som heter Farmor har kabel-TV. Ja, han har rett. Takk, kjæreste. Og der synes jeg det interessant at det en god del sammenfallende tematikk. Yep. Altså det formuleringer som minner om Tollak, for der det også en som fremmed i sin egen tid, som føler at ting, følelser som sitter igjen fra krigen, som en tar som en selvfølge, plutselig ikke det greie følelser å ha, ikke sant? Ja. Altså, folk har ikke referansene hennes. Og denne, altså ja, 2006, det begynner jo å bli en 15 ja. År siden, så dette jo noe som har ligget i kroppen på deg lenge. Det var et interessant innspill fra kjæreste og far til ditt barn. Ja. jeg kommer til å svare på dette. Jeg har alltid likt å lytte til voksne folk. Da mormor min lå på det siste, så var jeg så forutseende at jeg tog med meg en notatbok. Og så snakket jeg med mormor og tog notater om hennes liv. Og jeg har holdt på sånn. Jeg har alltid likt å lytte til voksne folk. Så det kan jeg liksom hevde for meg selv, at det har jeg inne. Så en overvåkenhet overfor det, og jeg har alltid likt å studere generasjoner. Jeg har alltid likt å studere kommunikasjonssvikten, kommunikasjonsmulighetene mellom generasjoner. Så jeg tror jeg kan hevde en viss sånn langvarig interesse for det feltet. Da. Mm. Ja. Sorgen, sant? Jeg hørte Thomas Ellen Eriksen på radioen for et par år siden som snakket om alle mennesker til enhver tid i verdenshistorien har antagelig opplevd skuffelsen det ved å runde sånn cirka 50, 60, 70 år og se at din tid forbi. Det sa allerede Sokrates, tror jeg, eller var det Plato, at de unge i dag er så dumme. Det var Sokrates, eller? Dette kan du. Platon! Der ser du jeg tog fra. Ja, i hvert fall. Og det sa han. Men så sa Thomas Ellen Eriksen cirka dette i samme programmet. Så sa han, men forskjellen nå, det som historisk nytt, mente han, det var at nå går dette i et tempo som det aldri har gått før. Og det en mengde nye ting som aldri har inntruffet før. Det den store forskjellen i vår tid. Og da kjente jeg at han var i nærheten av noe som jeg tror han har nok så rett i. Og så spørsmålet da, vi mennesker skapt for det? Ikke sant? Og det har jeg forsket i veldig mange bøker. I Hillevåksgjengen så finner du en fetter av Tollak som heter Rudi. Han hater også forandring. Han vil bare høre på den samme heavy metalen og være sammen med samme damer, og han kan ikke fordra mobiltelefoner. Det samme greiene. I Du er så lys er det far til svigerfar til hovedpersonen, svigerfar til fortelleren. Han en slags forstudie til Tollak. Jeg holder nok på med dette. Mm. Ja, og så tenker jeg også, nå var du her i går og snakket om romanen, og snakket om Thomas Mann. Jeg vet, du er jo belest dannet mann, du er opptatt av klassikerne. Ja, veldig. Så du jo også selv en liksom bakoverskuende person, ja. På noen måter. Altså, er det noe at du kjenner det i deg selv også, at det ting du synes verdifulle, som ikke holdes i hevd på den måten du skulle ønske, eller som glemmes, eller som, er det noe av dette som bor i deg også på denne måten, da? Ja, altså, jeg liker å se på meg selv som en radikal og progressiv type, sant? Mm. Så, men jeg jo veldig fortidshengiven. Mm. Fortidsinteressert menneske. Fryktelig, bare av natur. Hvis jeg går forbi noe gammelt, et kulturminne, ikke sant? Men hvis jeg går forbi et nytt betong- eller glassstålbygg i Oslo, så tenker jeg ikke, Så det er et eller annet som lukter rustikt, da. Og du og meg kunne sikkert sitte veldig lenge her og snakke om 1800-tallsromaner og føle at dette var en veldig hyggelig, altså. Vi får bare fiske etter en invitasjon for å gjøre det til neste, ja, neste år. Så at dette kom ut i en sånn samtidsdiskusjon, blant annet, nå dette en kjærlighetsroman, og det en roman om å ta seg av et psykisk utviklingshemmet barn og forskjellige ting, men at det kom ut i en sånn hissige samtidsroman fra min side, det overrasker ikke meg. Nei. Vi skal jo dykke litt konkret inn i romanen, og som i utdraget du leste, og som leseren jo skjønner veldig tidlig,
så det snakk om Tollak som gift med Ingeborg, har vært gift med Ingeborg, fordi leseren skjønner jo ganske fort at Ingeborg død, men at Tollak snakker til henne hele tiden likevel. Ja. Og nå det jo mange hemmeligheter som nøstes opp om det ekteskapet underveis, men kan du si liksom et par ord kort om hva slags ekteskap dette har vært? Ja, du. Det jo, vet du, Inger Merete, det jo en jeg-roman. Så da og da betyr det at vi ikke vet det. Nei. Det det som så artig med jeg-romanen, at du vet bare det som jeg-instansen vet. Og jeg ber om å bli trodd på det når jeg sier at jeg skrev denne romanen på parti med Tollak. Mm. Ikke på parti med en objektiv fortelling. Så det første jeg må si at jeg vet ikke hvordan det ekteskapet har vært. Jeg vet hvordan Tollak har opplevd det. Når det sagt, så pipler det jo alltid i egromanen, så pipler det jo ut et sånn gjennom fortelleren så likevel det som den velger å fortelle eller klarer å fortelle, så kan du få øye på noe som kan gi deg en slags forestilling om sannhet. Og det jeg skrev etter når jeg skrev romanen, det var at Ingeborg og Tollak, de må ha hatt en fryktelig sterk binding, sterk sensuelle, sterk erotiske, sterk sånn djupe binding i et ekte par. Jeg har sett for meg at når Ingeborg kommer gående opp dalen, hun kommer gående opp dalen, for hun kommer fra nede i bygda, og så kommer Tollak gående ned dalen, for han kommer der oppe, så det sånn, å, vi må ha hverandre. Det det jeg har skrevet det selv. For den andre har de vært imponerende, har jeg tenkt. Mm. Tollak på en fryktelig sånn naturgitte måte, tenker jeg må ha vært vanskelig å ta øynene fra. Tiltrekkende på en kanskje litt skummel måte, men jeg tror han har vært vanskelig å ta øynene fra. Jeg tror han har imponert med sitt vesen og sin arbeid, arbeidsinnsats og arbeidsevne og sin fasthet. Og så kan det jo være noe tiltrekkende også med den uimponerte mannen. Altså den uimponerte mannen, altså mannen som ikke gjør innpå. Ja, han lar seg, ja, absolutt, ja, det vet dere kvinner masse om. Jeg jo helt motsatt. Jeg lar meg jo imponere bare folk liksom. Bare de har stått opp om morgenen og rekker på en sted. Så det, ja, det går dårlig. Nei, men det imponerende. Og Ingeborg motsatt. Altså, Ingeborg blir presentert i denne romanen fra Tollak som et dugeligt menneske. Hun har vært et sykepleier på sykehuset. Et imponerende menneske i seg selv, og et imponerende menneske som er godt omtykt. Noe han vet. Og han sier jo også at ja, de misunte meg nok, grannene i dalen, for at jeg fikk has på den kona, ikke sant? Så det pippler ut noen ting som du kan tenke tilhører bygdesnakket. Titlen kommer jo fra bygdesnakket. Boka heter egentlig Oddo. Mm. Hvis du tar av varebindet, så vil du se at det står Oddo her. Og jeg syntes det var verdens beste titel, jeg. Som ABBA på en måte, ikke sant? Og så sier forlaget, Tore, dette en glimrende bok, men vi kan ikke selge en bok som heter Otto. Og jeg sa, nei, men det finnes andre forlag. Og så kranglet vi litt om det, og så skrev jeg noen setninger en dag, hvor jeg skrev dette at bygget og kaller han for, de kaller han bare for Tollak til Ingeborg. Og så tenkte jeg, det har du titlen. Og det ligger litt i den at det på en måte henne de tykker om, liksom. Det jo henne de respekterer, og henne de, altså han det liksom rare som de ikke forstår seg på, men det når han tilhører henne, så blir han hektet på hennes navn og vesen, og denne også dama, som kanskje mange tenker at han ikke helt fortjener, da. Ja, absolutt. Og så jo trikset at han liker det navnet. Mm. Han vil hette Tollak til Ingeborg. Det det han vil hette. Han bryr seg ikke om seg selv. Han bryr seg om det. Mm. Så det, ja. Det er jo noe flott med han, en fæle mann, men det er noe flott med han også. En fæle mann, som du sier, altså, det er et stort trykk i denne boken, det er et stort raseri, vi har vært inne på noe av det, det er tiden som går, og plutselig ikke er det stedet du er vant til at den var. Men det er et raseri mot mange ting, egentlig. Og mot trender, mot utvikling i tiden, og mot konkrete personer. Hva er fascinerende ved dette raseriet? Hva er fascinerende ved å skrive om det, ved å tenke på det, ved å utforske det, altså hva... Hva er gøy med det? Ja, vi gir to svar på dette flotte spørsmålet. Og det ene er estetisk, eller språklig betinget. Det er rett og slett en gave til... Hvis du er en språkforelsket forfatter, sånn som jeg så i de grader er, så er jo dette... Ja, det er jo kanskje et av de beste gemyttene, eller en av de beste lynne
forekomstene og skrive på, raseriet, hvis du kan få slippe det ut. Dette et amoralsk svar, ikke sant? Altså bare få dette ut og gi det språk, og så sette det i kontekst. Jeg jo sånn som alt, jeg tenker alltid generasjon, geografi, klasse, alle de komponentene der når jeg lager en stemme, ikke sant? Så lytter til, hvordan må du snakke? Og så pumpa dette fullt av et sånt et stolt raseri. Fantastisk gave til det språkglade mannen som meg. Det det ene svaret. Det andre som det gir, det jo flamme til, det jo flamme til konflikten og flamme til teksten som bærer den fremover. Så det lett å skrive på. Det dypt konfliktstoff her. Og når du i tillegg snakker om vilje til raseri, altså ikke bare raseri, men jeg vil være sånn. Jeg vil... Ja, fantastisk kjekt. Mm. Ja, og så det noe med at man har et komplekst forhold til raseri også, fordi det skremmende, det farlig. Ja. Altså, Tolk en svært farlig mann for mange. Ja. Men det jo også det at iblant befriende, altså det å... og at det en kraft som slippes løs da. Mm. Også ikke minst for andre det egentlig praktisk at noen rasende, og det ser du også skje i denne romanen da. For alle skjønner jo at Tolek farlig, men de ønsker også iblant å benytte seg av det sinnet, altså noen som nødger ham litt i retning av noen narkolangere der. Så hva sier dette om... Det var fint du sa, det det ingen som har sett. Nei. Ja, det... Ja, det jo det de gjør. Ja, de bruker det. De vet at han det... Fordi de trenger den rasende mannen, da. Ja, ja, ja. Så hva sier dette også om omgivelsenes forhold til raseri? Det et samfunns- eller en gruppe menneskers forhold til raseri. Altså det at det ubehagelig, men det har en funksjon, da, faktisk. På vårt kjære 1800-tall, eller for ikke å si 1700-tall, eller for ikke å si 1600-tall, i tidlig moderne tid, da var raseri en dyd. Dette kjempeinteressant, synes jeg. Nå kommer den fortidshengivende tanken. Altså, en tid hvor raseri og duellen og fornærmelsen, for eksempel, det dyder. Du er en dårlig mann, både innenfor adelen og i borgerskapet, for eksempel på 1600-tallet, hvis ikke du kunne fornærme noen. I vår tid er dette motsatt. I vår tid er dette dårlige. Det blir sett på som slett. Ikke sant? Hos Dostojevskijs brødrene Karamazov, altså, der er det jo det samme. Men i vår tid er dette slette og elendige menneskelige trekk. Og så er det bare det at vi har det i oss. Så vi har jo, det går vel kanskje an å si at vi har et problem med dette. Hvordan skal vi få plassert dette all den tid vi har det i oss? Hvordan skal du få plassert raseriet ditt, for eksempel, hvis du fylt opp av det? Sånn som min far var en rasende mann, så jeg har vokst opp med veldig mye raseri. Og du kan si, jeg kan jo sitte her og vitse om dette i dag, og ta litt lett på det, men det jo ikke gøy i det hele tatt å ha et forrektigt rasende menneske rundt deg. Det skikkelig skummelt, spesielt hvis du barn. Så det jo ikke egentlig noe å flire av. Nå vandrer jeg. Essayistisk. Jeg ser en sjanger med lang og edel stamtavle som vi kan like, så la oss gjøre det. Og la meg da fortsette på den essayistiske vandringen, men det jo også noe forskning som tyder på, eller forskning, dette jo egentlig strengt at noe alle vet, men at folk som kommer fra kulturer, kanskje rurale kulturer, altså størstaten i USA, visse steder i Asia, at der det mye mer oppfarende kulturelle normer, da, rett og slett. Ja. Men det også har jo med å gjøre at samfunnsinstitusjonene svake, langt mellom politistasjoner for eksempel, ikke så lett å stole på de institusjoner som og det gjør at folk må vite at hvis de gjør noe mot deg, så tar du dem. Fordi da, det, ikke sant, det en avskrekkende funksjon, da, det måten de lar være på, at de vet at de har en sinnssykt høy pris hvis de tror deg for nær, da, eller tar noe som ditt. Ja. Og at det også gjør at du får den der ekstremt kontante, rasende, ofte voldelige reaksjonen, og at man får en æreskultur ofte da, ikke sant? At anslag mot ens ære slås veldig, veldig hardt ned på i denne assosiative sykluser. I denne assosiative stilen, nå er vi inne i den assosiative delen av showet. Så du fotballinteressert? Jeg respekterer fotballinteresse. Du respekterer fotball. Det finnes en mann i vår samtid som et eksempel på dette, som han utfolder seg akkurat nå, han heter José Mourinho. Og fotballtrener nå. Han vandrer fra klubblag til klubblag, og blir rasende på forskjellige steder i Europa, flammer, og hans tid forbi, og han ser ikke det. Det kjempeinteressant. Han river ned den ene fotballklubben etter den andre, Manchester United, nå det Roma, Bodø Glimt har fornedret han, og han rasende. Han kjempeinteressant. Vær så god. Ja, men
Men nu ska se, men detta är det bra med det fria sosiativet, för detta kan faktiskt ganska enkelt träckas in mot Nava av detta intervjuen, för detta får vi häkt ut på Tollak igen så lätt som bara det. Och det är ju du har varit inne på det. Tollak är ju en också en upplitlig berättare och det är ju på något sätt första persons berättare per definition, alltså de berättar världen slik den ser ut för dem och en historia slik det ser ut för dem. Och Tollak kommer stadigt tillbaka detta att han är en kärlig man, han är en man drevet av kärlek, något som på många måter stämmer. Men han gör också ting som man ju inte tänker på som kärlekshandlingar för att säga si det sån. Ja. Så detta också är ju en man som må förklara och rättfärdiggöra sin egen hang till våld och det att han gör ganska grimme ting då. Ja, ja. Alltså för att sätta dig fram i sätta dig in i detta hode har du gjort research, är det din egen fantasi, är det din egen du har erfaring med att leva tätt på rasande människor? Ja. Var kommer detta denna vägen in i det våldliga människans hode som må finna en förklaring för sig själv på varför han gör det han gör? Hur har du jobbat med det och var kommer det ifrån? Ja. Det psykodramatiska svaret på det är ju det sista. Inte sant att jag har vuxit upp med mycket sinne runt mig och så det kan jag något om kan man säga. Det plötsliga bråsinne som flammar upp på ett sekund. Det levde jag med i min närhet, lärte jag att leva med. Så det kan jag och har några i mig själv. Men jag har kontroll på det då, men jag vet vad det där är och ja, jag har en släkt om jag har lite där i sig alltså. Det andra svaret är ju litterärt, inte sant? Och det är det att jag skriver mig ju in i alla dessa tingena. Jag börjar lytta till den karaktären efter jag har fått den idén och så börjar stiga fram ett univers. Såväl han har ett barn, han har två barn som är anerkända och han har ett barn som är inte det. Och han har sån och sån och de ramarna. Och så börjar jag sätta den i situationer och så börjar jag lytta till det han gör, se på det han gör och lytta till omgivelserna och se hur han kan agera här. Du nämnde att det är någon i bygden som pekar i riktning av att någon säljer narkotika till ungarna på skolan. Och Tollak som ju är sånt politisk så går han ju fullständigt alla riktningar, inte sant? Detta ligger nu inte så hur löser han det? Och slå. Jag nämner detta för det var den första våldsscenen jag skrev till romanen och jag kan huska det så gott. Att jag skrev tänkt så sitter jag och skriver att han bankade upp de ungarna som nej de ungdomarna som säljer narkotika. Och så tänkte jag Tollak, du kan inte hålla på med detta. Tollak, kom igen. Kom igen Tollak alltså. Stod på en och samma tid. Så jag hejar ju på han och då kan ju jag känna det inne i mig att jag har också skicklig lust till att grisa banka dig så du inte kan igenkänna ansiktsdräcken. Men på Raseri, du säger det är Tollak, du har en kima av dig själv, du har en far som har sin. Alltså det är ju också ett specifikt maskulint raseri. Ja ja. Detta här. Och det har ju varit många farliga män i nyhetsbilden de senaste åren. Det har varit män som slår, män som blir terrorister, män som blir incels. Alltså är detta också något som kommer med att tänka på dessa historier i samhället? Vad är förbindelsen mellan denna roman och dessa rasande männen som vi ser i, som inte inte följer sig hemma då, inte följer att de blir respekterat som män i den världen där det är? Nej men jag tänker ju att Inga Merete att jag skriver en litteratur som är i den är i stadiga samtal och dialog med det samhället jag lever. Jag är realist. Jag tänker på mig själv som klassisk realist i 1800-talsskolan. Du har George Eliot. Och det betyder att vara i en sån samtal med samtiden och si. Och som man född i 1972 så har jag grubblat sedan jag blev en ung man och började grubbla över dessa ting så har jag lurt som på vad det är i mannen som gör att han må lösa problem med våld. Jag syns det är väldigt obehagligt, men det är inte möjligt att inte anerkänna att det finns. Så kan du godt se att kvinnfolk löser problem också på nedre måter, men de är inte så explicit våldliga. Och tack och lov för det håller med att halvparten av kloden gör detta. Men som man så syns ju detta är förfärligt trist och obehagligt och vanskligt. Och jag hoppas ju kanske att det kan dannas en annan man efter kvart. Så det är inte undgå att min roman driver och studera den sidan av maskuliniteten. Och så är det ju något vanskligt med detta, så den vollen trängs av och till. Och det är väldigt problematiskt, sant? Mm. Den trängs av och till, sa en gammal pacifist. Mm. Så detta med maskulinitet, för att fortsätta lite på den tråden, alltså det är ju en maskulinitet som Tollak, i likhet med en god del andra män, føler att det inte är plats till längre, att det inte respekteras. Alltså det är en maskulinitet som
kanskje ikke snakker så mye, som knyttet til å gjøre ting, knyttet til å forsørge familien sin, og hvor det blir vanskeligere og vanskeligere å være en sånn mann. Altså, hva, et liksom vagt spørsmål, men hva tenker du om den typen maskulinitet Tollak representerer? Ja, jeg tenker jo, for det første tenker jeg at den ikke fungerer lenger, som du sier. Mm. Den har gått ut av tiden, den har gått ut av moten, i hvert fall i vårt samfunn fungerer godt i Midtøsten, så det ikke, ikke sant? Som går som en kula, faktisk. Og så når jeg skrev boken, så prøvde jeg, jeg jo ikke en sånn, en, jeg ikke fulgte helt en sånn en mann selv, jeg har noen av de trekkene selvfølgelig. Men i boken så har jeg først og fremst, i prosess, arbeidet med boken, så har jeg først og fremst forsøkt å leve meg inn i den liksom tragiske opplevelsen av at det som du tror på, det som du helt essensielt tror på, og opplever at det sant, dette jo ikke noe han har lært at det sant, som han har måttet tvinge seg til å bli, han opplever det som en organisk sannhet. Det er falt i miskredit, det er ikke bare falt i miskredit, det er direkte avskydd. Mm. En hver minister som åpner munnen i dette landet vil snakke mot deg, unntak av når Fremskrittspartiet stod, satt i regjering. Det ville kanskje han føle seg litt hjemme, jeg vet ikke. Dette følte jeg var mitt dårligste svar så langt. Ja, da, altså jeg vil si at hvis det var det dårligste svar, så liksom lista ganske... Ja, der, ja. Ja men det, nå tar vi ja. Assosiativt igjen. Ja. Ja, for det, hvis det, ditt laveste nivå må være relativt høyt da, ja. Og jeg så utrolig stor fan av Duran Duran, for nå snakker om det andre, ikke 1800-tallet, men 80-årene. Mm. Og Duran Duran, de har så veldig lavt laveste nivå, ja. Og så har de så utrolig høyt høyeste nivå. Ja, det var bare det. Ja. Vet du, da skal jeg fortsette litt på den, altså knyttet til romanen, men også en litt sånn assosiativ tråd, fordi altså, det er en interessant scene, jeg synes den var veldig fin og vemodig, hvor Tollak er i byen, og han skal møte en kompis, og så viser han at den kompisen er død, mens Ingeborg er og møter venninnene sine. På kafé. Og det er en side ved henne og ved det kvinnelige som er helt fremmede frem, der de møtes, drikker kaffe, skravler. Og hvor han skjønner jo etter hvert at de kjenner en side av hans kone som han ikke kjenner i det hele tatt. Altså det er liksom den der fremmedheten i den feminine måten å være sammen på da, i den kokongen. Truende. Ja, ja, det er nettopp det. Og nettopp det at det kan være veldig skremmende. Ja. Jeg har egentlig ikke noen spørsmål, jeg har egentlig bare tenkt å be deg liksom å assosiere litt fritt som du er god til rundt dette synet av disse venninnene og den opplevelsen av hvorfor det er så skremmende. Det blir andre gang i dag jeg har denne samtalen. Jeg hadde frokostsamtale med en venninne og meg i dag om nøyaktig det samme. Hvor hun hevder at en del menn føler seg trua av kvinnefellesskap. Mm. Og det har hun rett i. Og så prøvde jeg å parere med å si at ja, det er sant. Og så bare til å si, men la oss gå inn i det og se hva dette er. Fordi dette har jeg opplevd siden jeg var ganske ung. På skolen så kunne du komme ut i friminuttet. Og så sto der 6 jenter i en ring med ryggene mot deg. Og de holder på med et eller annet. Sant? Så tenker du, å, så fine de er. Men hva holder de på med? Og så når de går forbi så ler de kanskje litt. Og hvis du er jenta og ikke får være med i den ringen, så er det jo forferdelig. Men hvis du er gutt, så går du og kikker på dette. Så kommer du i studietiden, og da sitter de også sånn i en ring, disse 6 jentene. Og så kommer du i arbeidslivet, og da sitter de også i en ring, disse jentene. Og så til slutt ender du livet ditt på gamle hjem, og da sitter de i en ring. Ikke sant? Og dette er jo sant. Jeg har rett i dette. Sånn er livet. Og mannen går alene der, ut forbi, lengselsfull, vekselsvis rasende, vekselsvis redd. Og føler seg som den lille mannen han også må få lov å være da, trua, og får ikke dette til. Og kanskje mannen i dag fremover, kanskje min sønn vil klare dette bedre enn Tollak sin generasjon gjorde, men det er en frykt, altså kvinnekollektivets styrker, og det litt sånn utspekulerte greier, interesserer meg. Mm. Dette interesserer meg. Mm. For Tollak synes jo dette å gå på kafé, altså, sitte der og sladre, kjadre som en, la symaskinen gå, ikke sant? Han har jo bare forakt for dette, men i den forakten ligger det jo, tenker jeg da, redsel og følelsen av å være utfor. Ja. Når jeg møter mine mannlige kompiser på kafé, så er det relativt ofte at de påpeker at dette gjør de bare sammen med meg. At
at de ellers hvis de møter menn, ja. Altså kompisen sin, så det over en øl, det på fisketur, det på fotballkamp, ja. Det veldig ja. Knyttet til å gjøre noe. Ja. Men der, nå sitter du i den stolen, og jeg i den stolen, og så sitter vi her og snakker om livet. Det, og så har de det så fint når de endelig får gjøre det. Ja. Nei, vi har lang vei å gå, gutter. Men, en av disse mennene faktisk som jeg møter på, kafé. Han, jeg begynte å tenke på om det har lest denne boken. Han veldig langt fra Tollak. Han liksom sånn parodisk ressursherk. Han toppkarriere, han sjef, masse mennesker. Men en gang så sa han til meg at hvis han ville, skulle bli skilt, så ville han mistet nesten alle vennene sine. Ja, ja. Fordi da ville han ikke, da ville han ikke vite hvem han skulle ringe til på fredagskvelden. Fordi det var kona. Altså ja, han, liksom, han sjef for masse mennesker, han i debatter, han der og der. Men i, på liksom, hjemmebane, det kona som holder i alle de sociala trådene. Ja. Og at han følte at det gjorde han veldig sårbar. Ja. Dette en også sånn... Ja, ja. Altså, en som vet at kona har flere tråd å trekke i, da. Ja. Altså, hun har et mer finmasket sosialt sikkerhetsnett enn han. Ja. Altså, dette en spesifikk maskulin? For at jeg nesten svaret på mitt eget spørsmål, eller hva... Ja. Vi på, altså, det en sånn spesifikk maskulin? Hva spesifikk maskulint nå for vår tid, og har vært det enda tyngre enn det nå, så... farlig å generalisere så voldsomt over en lav, lav eller høy hel. Men mannen har, sånn som jeg ser det, og har opplevd i min levetid, et åpenbart talent for ensomhet. Mm. Et åpenbart talent for å ta farvel med sin klan og gå inn her sammen med den ene og offre sine venner og sin familie for kone og sine venner og deres familie og gå inn og si at nå det. Ferdig med den saken. Vekk med dette her. Og hvis han skulle være så uheldig at hun dør før han, så blir han alene. Hvis kona skulle være så heldig at han dør før hun, så begynner hun å gå på kafé og drikke kava, og ja, da det teater på mandagen, og så det lesesirkel på tirsdagen, så det strikkekveld på onsdagen, så det fest på torsdagen, nytt teaterstykke på fredagen, og så... Sånn holder damene på mens mannen sitter der. Og spiser Fjordland... Ja... Mm. Nei, jeg tror på dette her, jeg. Jeg tror på dette her, jeg. Og det... La oss håpe min kone... Ja, jeg vet ikke. Gud, nå ser jeg at det så mye å snakke om, og tiden raser går, men vi må jo selvfølgelig også snakke om Tollak og hans barn. Ja, altså, det tre barn. Det en sønn og en datter som voksne, som han har med Ingeborg, og så det jo Oddo. Mm. Og som du sa, så du faktisk tenkt å kalle romanen Oddo, for Oddo jo et slags nav. Ja. Altså, det jo det at Oddo finns og der, som utløser mye av dette som skjer og som ender i tragedie. Mamma, og som sikkert også gjør hans raseri enda sterkere, ikke sant, for den løvepappa. Ja, og for Oddo jo denne, altså, han jo et av disse barna som det noe galt med, som i liten grad kan snakke, som hyler, uler, altså som ikke mestrer livet hvis ingen der, og nesten bærer han gjennom det. Og det med dette barnet som altså, så vergeløst da, og som forblir vergeløst inn i voksenlivet og inn egentlig. Og det med altså det komplekse den situasjonen av dette helt vergeløse barn og beskyttelsesbehovet det vekker, men også det, hvordan det tærer helt enormt på de som da står der og må ta seg av dette barnet. Ja. Hva var det ved dette? Altså nå føler jeg, jeg vei på å si en, hva var det dette du hadde lyst til å få frem eller skrive om, men da dette kom til deg, hva var det dette som var... Bildet. Dette var... nesten, altså strukturen i seg selv er så interessant for forfatteren, i hvert fall for meg. Den voldsomme sårbarheten som du nå har skildret, Otto sin nesten grenseløse sårbarhet, og så legger du den i fanget på Tollak. For en gave til en forfatter, ikke sant? Den omsorgssituasjonen er helt skrekkelige. Sett utenifra. Men det sånn de har hatt, og dette, det barn, dette er min unge, ikke sant? Så klart, det var ansporende for meg å skrive om. Jeg har det med å skrive om utsatte unger og psykisk helse og unger som har det vanskelig. Det noe jeg holder på med, og her fikk det en, sånn en ny variant, og en veldig interessant og kall det dysfunksjonelt, eller kall det nesten til og med litt sånn umoralsk, men der er det jo djupe kjærligheter for sett fra innsiden av hos Tollak, ikke sant? Og så kan du se han mislykkes noe helt kolossalt i dette oppdraget sitt. Men det... Ja. Mm. Altså, hvorfor... Altså, som forfatter, hvorfor dette en situasjon du ikke blir ferdig med? Altså, som du sier, barn som sliter psykisk, som det noe med. Hvorfor, hvorfor dette noe du vender tilbake til igjen og igjen?
Det psykodramatiske svaret igjen, at dette her liksom, dette forfølger meg, dette går jeg med hver eneste dag, fordi jeg var et sånt barn selv, som vokste opp med mye rus rundt meg og raseri, så jeg får det ikke ut av meg, jeg må holde på med det. Det sikkert bare det, svaret faktisk. Nei, altså, det jo interessant, det kan du liksom si at det et interessefelt som interesserer meg, og som voksen mann da, sant? Så det et interessefelt jeg har, hvordan tar vi bare på ungene våre, rett og slett, så enkelt som det. Så det blir jeg ikke kvitt, men det forfølger meg ja, i hver eneste bok. Mm. Men når du sier at du var et slik barn selv, altså dette... Altså, hva legger du det? Altså, dette ukontrollerte, det at det følelser, fortvilelse som kommer ut på måter som du ikke kan... Ja. Nei, jeg legger i det at jeg vokste opp med et forferdelig urolig hjem, og en pappa som drakk masse sprit og var veldig rasende. En pappa jeg elsker fortsatt, og elsker den gang, var så liksom ikke dette sånn kjendig måte å snakke om det på, men jeg har bare vokst opp med det. Jeg var livredd hele barndommen. Mm. Så det... ja... Det skjedde så galne ting at jeg kan ikke snakke om det, altså, rett og slett. Og jeg blir så lei meg når jeg ser Inger Merete. Hvis jeg ser et sånt barn i klassen til ungene mine, eller annet, så ser jeg at, å herregud, er du der igjen? Kan vi ikke klare dette bedre enn vi klarer det i samfunnet? Jeg blir helt forskrekkelig lei meg av det. Og så tenker jeg, jeg har noen fine tanker om det å være forfatter som jeg håper stemmer. Og det at litteraturen har et sånt trøstende og omfavnende og empatisk eller omsorgsfullt syfte eller endemål, at den kan ta vare på folk for oss og gjøre oss til bedre mennesker, ikke sant? Og jeg, da tenker, ser jeg liksom meg selv som en sånn sykepleier i dette. At det, så der har jeg noen sånn... Jeg synes det godt å kjenne på det, at i tillegg til å skrive gode setninger og være underholdende og sånn og sånn og sånn, så kanskje er det et flott mål med yrket mitt. Det hadde vært kult. Om det var det. Og hvis det kan være noe sånt, så bra. Og at det noe med det at de barna som iblant bare må skrike, at de skal finne at det noen som forstår hvorfor de skriker. Ja, ja, ja. Liten anekdote der til slutt. Mot slutten. Jeg leste en gang opp, hadde sånn ungdomsbesøk på et sted på Østlandet på en ungdomsklubb. Og dette var en bok som heter Kompani Orheim, roman nummer 2 om Jarle Klepp, som er en roman om å vokse opp med rus og uro, ja. Og så leste jeg og sånn som det, og så ser jeg der står en gutt bakerst i lokalet. Jeg får øye på han ganske tidlig, han står der bak, og så går alle de andre og klapper og går og sånn som det, han blir stående. Og så kommer ungdomslederen for dette, så de som hadde invitert meg bort til meg og sier, hei, der er en her som har lyst til å si hei til deg. Ja, sier jeg, kom igjen. Så kommer han bort, og du ser at han er sånn. Han klarer nesten ikke å løfte haken, ikke sant? Og så forteller han da, etter en stund så forteller han en forferdelig historie om å vokse opp med 2 narkomane foreldre, vokse opp hos besteforeldrene. Det er bare ille. Alt er bare så ille. Og så sier han... Men så knapper han opp boblejakken sin, og så har han Kompani Orheim her. Og så sier han, men denne har jeg under hodeputen. Så tenker jeg, mitt livsverk er ferdig. Dette er jo bra nok. Dette er bra nok, liksom. Og sånn opplevde jeg jo selv litteraturen, Inger Merete. Sant? Når jeg var unge mann, så leste jeg Dostojevskij mens det blåste og herjet rundt meg. Og så ble livet mitt løftet opp. Sånn var det. Ja. Da vil jeg gå videre til litt mer, hva skal jeg si, et annet av barna til Tollak her. Jeg tenkte også at det ville vært artig å snakke litt om Hillevi. Ja, ja. Som jo er den Tollak er mest på kant med av barna sine. Mm. Og tenker jeg på en måte at hun er akademiker, hun er skribent, hun bor i byen. Hun er med andre ord litt som deg og meg, og sikkert en del i denne salen. Mm. Altså, er dette skrevet også ut fra en slags tanke om hvor irriterende sånn som du og jeg kan være? Nå fikk jeg noen vonde minner. Jeg bodde jo i kjære Bergen, elskede Bergen, og jeg studerte litteraturvitenskap, og jeg syntes det var fantastisk. Jeg var nyforelsket i litteraturteorien, og nyforelsket alt, og så,
Og så kommer jeg hjem til jul, og så sier mamma, ja, ja, hvilke romaner det dere leser på instituttet for litteraturvitenskap? Så sier jeg, romaner, mamma, det tekster. Dette må du forstå, mamma, vær så snill. Løft nivået. Så, ja. Sånn holdt jeg på. Så ja, nei, men egentlig ikke tenkt så mye på det. Det jeg har tenkt på, det at Hilvi og Tollak er så like. Mm. Det har jeg tenkt på. Takk, litt vann. Jeg har tenkt at de er de som er like her. Og det vet Tollak egentlig, men han har ikke klart å komme så langt i erkjennelsen av språket sitt at han forstår det. Men han sier, jeg ringer jo Hilvi hver dag uten at jeg helt forstår det. Mm. Det er hun jeg snakker mest med. Og hun er bare en annen generasjon, men hun er like rasende og like... Det synes jeg en djup og interessant innsikt at det antakelig så ville Tollak studert kjønnsstudier i vår tid, og det er skremmende tanker da, men sånn er det. Men det er, jeg har også tenkt å komme inn på det, fordi de protesterer jo begge to. Ja, det er akkurat det. Hun er rasende på... Mm-hmm. Ja, det er akkurat det. Du protesterer jo mot strukturer rundt deg som du... Yep. Ja, jeg er helt enig. Men hun... For Tollak er dette helt forferdelig, for alle verdiene hans, alt han står for, de vil jo rive ned. Og det er jo grusomt for han, ikke sant? Det var et veldig sårt portrett. Hvis jeg skal være selvkritisk, så føler jeg kanskje jeg burde skrive litt mer om det, for jeg synes det var veldig fint. Mm. Så der var det mye stoff i Hillevis sitt. Nei, det står mye om det. Nei, det er bra. Men ja, det engasjerte meg sterkt når jeg skrev om det. Mm. Du var litt inne på det i sted, altså, nå har vi litt sånn, ja, tiden som går og forandrer seg og dette her, men noe av det der du ser at tiden forandrer deg, er når du ser på barn, ikke sant, hvordan de blir, og at de har referanser, tenker på måter som du selv ikke gjør. Så, ja, altså, nå føles det som jeg kanskje prøver å legge ord i munnen på deg, jeg skal slutte å si det, men jeg skal si, når du sier det opptatt av generasjoner, og du skriver jo mye om forholdet mellom foreldre og barn, og kommunikasjon mellom foreldre og barn. Hva er det du liksom hakker løs på i kommunikasjon mellom foreldre og barn? Altså, hvorfor er det også en sånn kiste som du kan åpne, og så kommer det mer og mer ut av den når du skriver? Hva jeg hakker løs på, er jeg usikker på. Men det siste, hvorfor jeg gjør det, det er jo fordi at den kommunikasjonen, den er så elvilt viktig for at vi skal kunne leve sammen, ikke sant? Og vi har vært så dårlige til det. Jeg har kanskje et inntrykk av at foreldre og unger snakker noe bedre sammen i dag, i hvert fall i Norge, enn tidligere. Men jeg kan jo huske den opplevelsen av å vokse opp i en kultur hvor vi guttene er så snakket med far min. Er det mulig, sant? Og opplevelsen av at de var så gamle. Opplevelsen av at det de var opptatt av og det de var interessert i, det var noe så utrolig forhistorisk, prehistorisk opplegg. Mens meg og dotter mi, for eksempel, vi hører jo på den samme musikken og snakker, det er en helt annen kommunikasjon. Så det er nok mange tragedier som kunne vært unngått hvis den relasjonen hadde vært bedre, ja. Mm. Jeg vet ikke om dette, men det blir kanskje assosiativt, men det har jo vært et tema i dag. Jeg tenkte jo mye på en forfatter da jeg skrev denne boken. Det var Terje Vesaas, ikke sant? På grunn av at stilmessig så var jeg inne i et lende her, nynorsk lende, som jeg ikke har skrevet så mange bøker i, ganske korte setninger, en viss form for sånn steil poesi, og sånn så det. Og det andre var jo selvfølgelig Otto, som jo har en tusten, ikke sant? En fetter i tusten. Og det tredje var taushetskulturen, som er skildret så utrolig ypperligt i Vesaas sitt forfatterskap, kanskje aller fremst i Det store spelet, som jeg leste mens jeg skrev den romanen. Og så jeg at nå er jeg i dialog her med litteraturen, og det er alltid veldig flott for en forfatter å kjenne. Mm. Altså, du er i samtale, og der... Kan jeg så skype litt grann her, at jeg tenker at Det store spillet, kan vi bare plugge den romanen litt, for det er en så fantastisk roman. Det er så mye som ligger og dirrer i den romanen som er så flott, så kan ikke bare alle gå og lese Det store spillet. Og jeg er så enig med moderatoren her nå. Løftet den blir nesten ikke nevnt sammen med Islottet og Fuglene, men den er der, og det er jo... Og der er taushetskulturen skildret på det aller fremste nivået som vi har i vår litteratur, tror jeg da.
og den skildrer fra det autentiske rommet I Vinje I Telemark, der hvor Vesaas vokste opp. Og han Vesaas jo ikke kjent som en fyr som setter tennene I offeret sitt og river de I stykker, men det gjør han jo egentlig der. Han river jo hele den kulturen I fillebiter, samtidig som han omfavner han kjærligt. Og det, uten å løfte meg opp som noen Vesaas her, så det sånn at jeg kjente at jeg var I dialog med det. Mm. Og så det en fantastisk barnerolle, altså denne gutten som går rundt og prøver å begripe verden liksom, rundt seg, ja. Og ja. Blir vittne til disse store prosessene som liksom Og kommunikativt, og kommunikativt dårlige, som Tollak ikke sant? Ja. Men det at, altså du skriver jo både på bokmål og nynorsk, den på nynorsk, hvorfor var det riktig språkdrakk for denne boken? Altså var det på grunn av Vesaas-linken? Var det det hele veien? Eller var det noe som du etter hvert skjønte måtte bli som det ble? Jeg kan si at jeg begynte å skrive nynorsk I romanen min I 2016, gav jo det bok som heter Du så lys, det var første gangen. Og det som jeg opplevde da, og som jeg også gjenopplevde her, og som en slags tese jeg har gående, det at på grunn av at jeg begynte å skrive nynorsk, så har jeg skrevet de to romanene. De to romanene ville ikke bli skrevet av meg hvis ikke jeg hadde begynt å skrive på nynorsk. Så jeg har en, det mener en velfungerende tese da, at det språket åpner opp for de fortellingene. Så hvis jeg hadde kunnet skrive fransk, så ville det åpne seg opp, ikke sant, og så videre. Så det det et stofftilfang, geografisk, tone, klang og tonalitet og masse sånn forskjellig, som gjør at jeg kan få tak I Tollak via å ha blitt en nynorsk forfatter. Mm. Så for meg henger det ihop da. Mm. Nå vi straks ved veis ende, som man jo skal si I den slike stunder. Men jeg tenkte helt til sist, altså når du skriver en roman som treffer på denne måten denne romanen har truffet, så får du også mye respons, altså fra presse, fra forskjellige instanser, sikkert fra leserne. Det noen tilbakemeldinger du har fått som har overrasket deg, eller som du har satt spesielt pris på, eller begge deler? Det en helt ellevill opplevelse å få lov til å skrive en bok som får sånn en utbredelse som denne har enormt leserengasjement. Veldig mange lesere kommet til meg og vil diskutere hvorfor blir Ingeborg værende I dette ekteskapet. Det det mange som har lyst til å snakke med meg om. Jeg har forklart litt om hvorfor jeg tror hun blir det. Det to grunner. Det den sensuelle, erotiske, eller bare kraften, og det også generasjon. Disse folk født I 1938, 39, 40, 41, 42. Du gifter deg ikke for å skille deg, for å si det enkelt. Det det mange som vil snakke om. Her nylig var det en som kom, som det står svart på kvitt I den boka, at... Jeg kan ikke røve det, men det står svart på kvitt hva Tollak gjør. Eller alle kanskje leser, jeg vet ikke. Men hun klarte ikke å tro på det. Mm. Så hun spurte meg, men hvem det som... Mm. Nå kan vi ikke snakke om det, men... Ja. Og det interesserte meg veldig, for da du blitt... Det jo noe med det jeg vel vil frem til her, at Tollak er en så besnærende karakter, også for forfatteren, ikke sant? Med så skrekkelige utslag... Dette var det nest dårligste svaret mitt I dag. Men vel med det nest dårligste svarene flytende I luften, så det mulig å da etter hvert trekke ut av dette rommet. Men det mulig å snakke mer med Tore. Det til og med mulig å få en liten krusedull I boken. Fordi han skal faktisk signere Tollak til Ingeborg nede I bokhandelen rett etter dette arrangementet. Så da gjenstår det bare for meg å si tusen takk til alle mann alle som kom ut og hit og ville høre Tore snakke om Tollak til Ingeborg. Og ikke minst tusen takk til hovedpersonen selv, Tore Renberg. Alltid en fest. Takk. To do anything with steady, loving confrontation.
We are discussing three books today. I will read from the second chapter from my novel Death is Hard Work. I love this book. It's meant a lot to me, and this is terrifying because she's in the room. And I'm a big fan. A book about don't let the words kill you. So, Hadley, did you like it as much as I did? I loved this book. I so loved it. I couldn't get hold of it where I lived.